Allan Øvreng heter jeg. Jobber i på CESAM i Stavanger. Stavanger Universitetssykehus. Hvordan jeg har hatt det her. Fantastisk by, fantastisk hotell og flott program. Masse gamle kjente. Det hyggelig. Jeg har vært i game i alle år, så det veldig hyggelig å treffe kollegene. Jeg heter Solveig Nybakken. Jeg kommer fra Alderspsykiatrisk forskningssenter på Sykehuset Innlandet. Jeg synes det har vært mye spennende. Ja. Veldig mange spennende ting som aktuelt. Jeg har lært mye nytt. Ja. Jeg har begynt i et nytt fagfelt nå, da, så jeg synes det er veldig... Jeg har mye å lære her. Jeg heter Line Stelander. Jeg jobber ved alderspsykiatrisk avdeling på Universitetssykehuset i Nord-Norge. Men altså, jeg synes det har vært god faglig bredde. Det har vært variert. Gode forelesere. Det har vært godt organisert. Det er nyttig og det er sosialt. Ja, det er viktig å treffes i fagfeltet. Ja, jeg heter Margrethe Jensen og jeg er overlege på alderspsykiatrisk avdeling på Diakonhjemmet. Jeg synes at det har vært mye interessante forelesninger. Og jeg håper jo at en del av dette er ting som vi vil ha mye nytte av i det daglige arbeidet. Og så er det jo et sted der man treffer folk som jobber med det samme som man selv. Og vi jobber jo i et fagfelt som ikke er så veldig stort. Så det er en verdi. Som personlig så tror jeg mest glede av det faglige. Ja. Kanskje litt mindre det som går på mer sånn organisatoriske ting. Men det er sikkert forskjellig fra person til person. Vel så hyggelig er det jo å treffe folk en kjenner i miljøet fra før, og liksom utveksle erfaringer og sammenligne seg selv med andre, ikke minst. Ja. Jeg heter Stein Tønnesen, jeg er enhetsleder på alderspsykiatrisk i Kristiansand. Få en del inspirasjoner og litt aha-opplevelser i forhold til å kjenne og høre hva andre gjort på sånne små ting. Sånne praktiske ting som vi også kan ta for til. Uten at man skal kalle det forskning eller prosjekter og sånt. Mange ganger så tar det lurven av det, på et vis.